K2 Press, det er en SMU-modell for XXL. Her finner du den samme skien gjennom hele Europa, og det er da selvfølgelig kun hos XXL du finner den. K2 Press, det er en leken, lett og allsidig, og ikke minst ganske mjuk og lettkjørt innstegsmodell i twintip-sjangeren. Den perfekte skien for deg som ønsker å teste twintip-ski for første gang.